Jeg heter Ingebjørg Midsemdal, og i dag skal jeg snakke litt om borgerstyrt personlig assistanse, BPA. BPA er en tjenesteform til funksjonshemmede der man selv ansetter sine egne assistenter. Og dagens tema er det egentlig så innmari viktig å kunne velge assistenten selv? Svaret er ja, det er helt grunnleggende, og det er to grunner til det. For det første er BPA personlig. Det foregår i mitt hjem, i min privatsfære. Og ofte så handler det også om veldig personlige ting. Og da er det for det første veldig viktig å kunne jobbe sammen med noen man trives med, for det er en til en hele tiden. Og da blir det viktigere å ha et godt forhold til folk enn på en vanlig jobb. Og i tillegg så er det, som sagt, i min privatsfære, og jeg vil jo gjerne velge hvem jeg inviterer inn i mitt hjem. Jeg har ikke lyst til at alle skal vite hva jeg har i skapene mine, for eksempel. Og jeg kan ikke skjønne hvorfor det skal endre seg, bare fordi jeg har en kronisk sykdom. Og den andre grunnen til at det er viktig å kunne velge assistenter selv, er at det er viktig å få tak i folk som faktisk får til jobben. De fleste tror at det funksjonshemmede trenger er personlig stell og husarbeid. Men livet mitt handler om veldig mye mer enn det. Og det er også stor forskjell på hva folk ønsker å bruke livet sitt til. Og da kan det være stor forskjell på hva slags folk man trenger. Jeg er veldig glad i å skrive, men jeg kan ikke taste selv, så jeg trenger assistenter som kan skrive inn artikler og e-poster på data for meg, både på norsk og engelsk, og de må kunne skrive riktig. Og de må kunne legge for eksempel denne videoen inn på dataen og ut på internett for meg. Og dessuten så må de kunne lage diettmat etter oppskrift. Så jeg pleier å ansette studenter fordi de er flinke til den kontorpregede delen av jobben, og det er ikke noe vanskelig å lære en universitetsstudent å vaske håret mitt. I Frankrike så må man være utdannet hjelpepleier for å få lov til å jobbe med funksjonshemmede. Men jeg er glad det ikke er sånn her, for hjelpepleiere er lært opp i personlig stell. De er jo ikke nødvendigvis lært opp i alle de andre tingene jeg trenger. Så ved jeg kunne velge selv, så får jeg en helt annen livskvalitet, en helt annen livsutfoldelse. Jeg får rett og slett et liv. Og hele poenget med BPA er jo at man skal kunne leve sitt liv på sin egen måte. Og det oppnår jeg ved å kunne velge selv hvem jeg vil jobbe med. Takk for oppmerksomheten.